Takk, president. Jeg har lyst til å takke statsråden for det jeg mener var en god redegjørelse. Jeg oppfatter nå at vi har en tone som er konstruktiv, og jeg kan ikke si jeg deler inntrykket at vi har fått en tilpassningsminister eller en krypende holdning, slik enkelte representanter later til å mene. Snarere tvert imot så mener jeg at vi har en statsråd som viser en bred og klok forståelse av hva som er norske interesser. Og så må jeg si, president, at jeg synes det er litt rart, litt pussig, Når man hører enkelte representanter som snakker om at norske interesser og europeiske interesser er to helt forskjellige ting. Og til representanten Myrli, som tror at dette gjelder én danske som protesterer på det vi har drevet med i Norge det siste, så var det faktisk i juli i EUs folkevalgte organ man i en resolusjon tok avstand fra de økte tollsatsene. Men hvis vi går litt tilbake i tid, president, til begynnelsen av midten av 90-tallet, så var jo et av de mest sentrale spørsmålene i den norske Europadebatten hvordan en tilknytning til det indre markedet i EU-EØS ville påvirke det norske arbeidsliv. For vi er litt spesielle her oppe, og godt er det. Vårt arbeidsliv er velregulert, vi har en god vernelov i arbeidsmiljøloven, og vi har et godt partssamarbeid. Og spørsmålet da var da om vår måte å organisere arbeidslivet på var truet av de fire friheter. Men hvis man skulle gjøre en oppsummering i dag, så tror jeg de aller fleste vil være enige at vår måte å gjøre det på ikke var truet. I Europautredningen så konkluderes det også med at hvis man ser på hovedbildet fra 94, så har Norge vært preget av en positiv utvikling, investeringer, sysselsetting, ledighet og lønns- og arbeidsvilkår. Og ikke nok med det. Til tross for at mange trodde at våre krav til arbeidsmiljø og arbeidstagerrettigheter var strengere enn i EU-EØS-retten, så viste det seg å være feil på områder som for eksempel likestilling og medvirkning. I Norge så har vi de siste årene sett en stor arbeidsinnvandring. Arbeidslivsspørsmål er en sentral del av EØS-avtalen, og jeg er glad for at statsråden understreket en aktiv politikk for våre interesser på dette området. Det er bra med arbeidsinnvandring, men det betyr ikke at det ikke bringer med seg utfordringer. Vi ser eksempler på sosial dumping, og det er noen bransjer som peker seg ut. Og da er det et moment som vi i høyeste grad skal være bevisst på. Samtidig så skal vi ta hensyn til balansegangen. Tiltakene mot sosial dumping må være målrettet, slik at vi får tatt de useriøse aktørene uten at vi gjør det vanskeligere for de skikkelige. Regjeringen skal evaluere tiltakene som er iverksatt mot sosial dumping. Vi viderefører allmenngjøringsordningen, og man er opptatt av å ha sterke tilsyn og ikke minst et velfungerende trepartssamarbeid. Det er viktig, og jeg mener at enkeltes forsøk i mediene på å så tvil om dette ikke akkurat er konstruktivt i arbeidet mot sosial dumping. Takk.